Skal gjenta noe i Tunkable og andre sånne blokkprogrammeringsspråk, så bruker vi kontroll. Der oppe på vann, ikke her nede på campusblokkene, men på kontroll. Og så tar vi repeat så og så mange times. Så må vi huske på at vi skal ha de blå blokkene for tall der. Så jeg kopierer, dupliserer den der. Putt den inn der. Så hvis det nå drar nest lag spriteblokker inn der, så vil jeg få laget 15 sprites på forskjellige plasser inne i stagene. Men vi skal ha 25 av dem. Skal vi se om det virker. Vi går på design og ser. Da er det preview. Ja, det gikk jo helt fint. Se at noen overlapper hverandre, men det er ikke så farlig. Det neste vi skal gjøre er at vi skal få de der partiklene til å begynne å røre på seg. Så jeg går tilbake til blocks. Så når partiklene er plassert, skal jeg sette fart på dem. Så da går du også på Canvas blocks, så går du på motion der som er bevegelse. Og så setter vi set, og så står det noe der, sin x speed, det vil si farta i vannrett retning. Til noe. Og det vi skal sette farta på, det er komponenten. For at hver gang det lages en ny sprite, så er den liksom et nytt objekt, en ny ting. Og derfor så må man bruke denne komponentblokka for hver enkelt av de spritene. Og de skal jo ikke ha farta 100. De skal jo også ha en tilfeldig fart. Så jeg dupliserer den der. Og fart, det er sånn at det kan være minus og pluss. Sant? Så hvis partikkelen skal bevege seg mot venstre, så må du ha et minustall. Og hvis partikkelen skal bevege seg mot høyre, så må du ha et plusstall. Så la oss si at farta kan være fra minus 150 piksler per sekund, på en måte, og så til 150 piksler i x-retningen. Så dupliserer vi den. Og så putter vi den under der, og så setter vi bare y-speed. Og setter den litt høyere, fordi y-retningen er litt lengre enn den andre, så vi tar 250 der. Men husk minusen her fremme. Minus på i x-retning, det betyr oppover, og pluss i x-retning, det betyr nedover. Så nå skal det bli litt mer liv i denne appen. Gå på design, og så tar vi preview. Ja, det er absolutt liv. Men du ser at partiklene henger seg fast på kanten. Så, og det her, det ble jeg ganske frustrert over. Jeg holdt på å lete på nettet etter formler og ligninger for hvordan man skulle få sånt til å ikke skje. Men det viser at det er en veldig enkel løsning inne i Tunkable som kan ta seg av det her. Hvis vi går på edit der, så går vi tilbake til blocks. Så går vi på canvas der. Så trykker vi på denne spritetype 1. Oi, kanskje vi må gå på design, spritetype 1. Og det var det jeg sa i sted, at hvis du ruller litt nedover her på denne spriten, så har du flere innstillinger. Opacity, det bestemmer hvor mye eller lite gjennomsiktig figuren er. Så hvis jeg setter den der til 50, så er den halvveis gjennomsiktig. Og når den står på 100, så er den ikke gjennomsiktig. Den delen av figuren som skal være. Men det som er interessant for det her bevegelsen, det er den her neste som heter bounce. Og bounce betyr sprett. Når du har en sprett på 0, så er det sånn at hvis du kommer bort til en annen ting, en vegg for eksempel, så bare stopper den. Hvis du har en bounce på 100, så spretter tilbake med samme fart som det kom inn med. Og det er det vi vil ha. Så at den bare spretter tilbake med samme fart. Den neste tingen her, med det som jeg har påbryter da, det er is draggable. Den trenger vi ikke. Det er hvis du har en sånn figur på skjermen som du skal kunne trykke på og dra rundt. Pass is true. Den står på true. Og det betyr at, la oss si to ut av de her, partiklene kommer mot hverandre, da vil de ikke kollidere, da vil de bare gli gjennom hverandre.
men vi vil ikke ha den der til tru, vi vil ha den til falls, og det betyr at når de kolliderer, så vil det skje en ordentlig kollisjon der. Den ene partiklen vil bli skjøvet bort av en retning, og den andre en annen retning. Is static, det skal ikke være på. Static, det betyr at den står i ro. Så står det ignore gravity. I tankeball så kan man ha gravitasjon i y-retning og i x-retning. Og for hver ut av de stagene så kan man sette forskjellig gravitasjon. Men ignore gravity, det betyr at du skal overse den gravitasjonen som finnes på den stagen. Så det skal bare stå sånn. Fixed rotation står foreløpig til true. Vi skal la den stå sånn. Og da har vi egentlig det vi trenger for å få det her til å bli en liten partikkelmodell. Så nå kan vi gå på design og så preview. Oppsann, nå funker det helt som det skal. Det er bare en liten ting igjen. Og det var det at sånt, det skal være forskjellige partikler, så vi trenger kuler med forskjellige farger her. Og det skal vi se på i neste video.